Her har vi lysing, og det er kanskje den mest spesielle arten, fordi at det er, altså den jeg kaller, det er framtidens torsk i Nordsjøen, altså. Den kommer til å, sannsynligvis for å overta for torsken. Det er en mer varm, altså varmtemperert art, og den har avgjort flytt, kommet inn i Nordsjøen fra nord og beveger seg sørover i Nordsjøen. Og endringene i den er jo helt dramatisk. De siste 5 årene faktisk har økt voldsomt, og det er også etablert i en ganske intens gyting også i Nordsjøen. Sardiner og ansjos derimot, de kommer fra sør. Det er pelagiske arter som ligger grunnere, og de ser vi, de har helt klart flyttet seg fra gjennom den engelske kanalen og inn i Nordsjøen fra sør. Spredt seg utover, både på vestsiden og østsiden av Nordsjøen. Litte grann også muligens fra vest for de britiske øyene og inn fra nord på den. Mens ansjos, den er mer tilpasset lavere saltholdigheter, den er kommet til sin helhet inn fra sør og spredt seg nordover. Og de som allerede er i Nordsjøen, de endemiske artene, de har i veldig stor grad, mange av de i hvert fall, trukket fra mot nordvest faktisk, altså. Så torskefisk spesielt da, og dermed så blir jo faktisk norsk sektor viktigere for den delen.